Hallo, dette er Simen og Mathias fra Without Editing. Og vi har fått den store gleden av å spille på Årets Survey. Og vi spiller den 9. november klokka 23.45 på Håndverkeren. På Survey så er det ikke bare konserter, det er også mye seminarer. Vi kan blant annet få med det Christer Falk som snakker om mediehåndtering. Eller manageren og turnélederen til Enslaved snakker om turnévirksomhet. Og noe vi gleder oss veldig til, det er å se de andre bandene. For eksempel Benea Reach, og vi gleder oss veldig til å se From Strength to Strength, og selvfølgelig våre gode venner i Gatebrigaden. Vi håper å se deg på Survey, og hvis du vil ha mer informasjon om oss, så kan du gå inn på facebook.com/withoutapathy, eller på Survey sin hjemmeside, survey.no. Takk for oss!